sitter nissen med sin julegrød. Så god og sød, så god og sød. Han nigger, og han smiler, og han er så glad. For julegrøden, den vil han gjerne ha. Men rundt omkring står alle de små rotter, og de skotter, og de skotter. De vil så gjerne ha litt julegodter, og de danser, danser rundt i ring. Yes. Velkommen til dagens romjulskalender. Da er det 25. desember, så kan ikke du bare starte dagen og sendingen egentlig med to julelys. To julelys, 24. En for 24 og en for 25. 25 er faktisk den beste dagen, fordi du kan sove så sykt lenge. Og så vet du at du egentlig ikke skal noen ting før det, det der juleselskapet. Og det er enda bedre mat på 25. Hva er det du skal videre i dag? Skal vi noe juleselskap du videre i dag? Ja, vi skal ha kalkun hos bestemor i kveld. Så det blir virkelig, virkelig bra. Altså. På Vennesla? Ja, det er i Vennesla, ja. Vi skal, meg og mine tre store søstre, min mor og min far, vi skal til helsesøsteren min. Der er det middag, og det er vel egentlig det. Sitte og snakke, og det der vanlig liksom egentlig bare... Er Maren god til å lage mat, egentlig? Maren, ja, ganske god til å lage mat. Hun kan det der, faktisk. Bra, bra. Så det blir greit det, men det er litt plass i magen etter i går. Så, jeg kjenner det. Det var litt flotte gaver og sånn fra i går. Og, ja, hva for du egentlig? Nei, jeg fikk jo det der vanlig da, litt sånn verktøy og litt sånn der greier til kjøkken og litt sånn der sånn utstyr da, liksom. Mm. Det er jo mye det går i, litt sånn der bokser og sånn, fordi de begynner å slite litt. Så bokser. Får du ingenting du har lyst på, liksom? Ja, men altså, jeg ønsker meg ikke noen ting. Jeg går bare, hvis det er noe jeg ønsker meg, så går jeg bare og kjøper det. Så det... Jeg fikk DAB-radio, jeg. Du fikk DAB-radio, ja. Mm, det var det jeg ønsket meg aller mest. DAB-radio, ja. Det var liksom... De slukker jo signalene, så jeg må ha en radio som funker. Ja, det er også det er veldig viktig med radio. Det blir bra. Men du, hva skal vi gjennom i dag for noe da? I dag, hva skal vi gjennom i dag da? Ja, vi har ikke noe utfordring i dag dessverre, fordi vi har ikke tid. Det er så mye som skjer den dagen her. Det er det. Så i dag blir det litt quiz som vanlig. Det blir det. Også blir det i tillegg en liten dagens klipp. Det blir det. Og det er rett og slett det neste ting på programmet. Så det er det, så vi kjører bare til på dagens klipp. Og det vi skal snakke med da, det er banepresentasjoner, og vi har tatt utgangspunkt i den som Trondheim lagde for Trondheim Open i år. Yes, det var vel Ingar og Leiv som, som lagde den. Stod for det. Og det var jo en utrolig bra banepresentasjonsvideo, hvor Leiv hadde brukt drone og kjørte gjennom hullene og sånn, mens Ingar snakket. Skal ikke vi bare ta oss og se, vi har tatt oss klippet sammen litt av det. Ja. Så vi tar bare og kjører den filmen. To hull, par 71, og totallengde på 2056 meter. Da begynner vi på hull 1. Hull her er 90 meter, par 3. Det er OB på over grusveien på venstre side, og i åkeren bak kurven. På høyre side her så er det en hazard. Lander man her så kaster man fra der risken lander, men med et straffekast. Green på det hullet her kan være ganske rask, så det er fort gjort å skippe OB om man kommer inn med feil vinkel og får høy fart. Da er vi på hull 2. Hullet her er 93 meter, par 3. Det er OB på taket av bygget på høyre side. Her gjelder det rett og slett å kaste rett frem. Røffen på venstre side er veldig røff, særlig hvis man går inn litt tidlig. Så her lønner det seg å holde seg unna venstre siden. Kurven står i en liten helling, så er det fort gjort å gå litt langt på hullet her. Yes, er jo en utrolig, selv om det går ganske kjapt i svingene her, så er det jo en utrolig bra banepresentasjon. Ja. Det som kanskje er det beste med hele greia, er at han er så kort og presis. Ja. Han var jo ikke lang i tida den totale videoen. Den finner dere jo på YouTube, vel å merke. Mm. Og den varer kort tid, og du vet det at Ingar, han sier liksom akkurat den informasjonen du trenger å vite. Ikke noe mer eller noe mindre. Og det er noe vi ønsker jo egentlig at... Og oppfordrer kanskje litt til at alle kommer til å gjøre det i fremtiden. Ja, det er kanskje litt vanskelig med det der med å få tak i en drone. Men liksom likevel, det er veldig fint fordi det er ikke alle som har tid til å komme til en turnering mange dager før i forveien. Nei.
Så det er veldig fint å kunne sitte hjemme og på en måte lage seg en liten plan. Eller hvis du har spilt det før og lage, på en måte, ta en gammel caddybok du har brukt eller en gammel plan, ja. og så kikke litt på det. Så hvis det kommer noen endringer, noen nye hull som du ikke har sett, så får du på en måte, du får et litt blikk over det. Ja, du gjør det. Og i tillegg så kan du gjøre noe klarhet rundt hvis det er noen spesielle regler som gjelder på et spesielt hull. Så kan du allerede i videoen forklare hva som er greia med de reglene og det hullet, i stedet for at du må gjøre det på spillemøte. Eller så kan du gjøre det på spillemøte i tillegg, da. Ja, og det som også var veldig bra, de brukte jo den faktisk, de satte på den under spillemøtet og viste banen, og så svarte de på spørsmålet etter tid, og det var en veldig bra måte å gjøre det på. Ja. Vi vet også det at Sula, de prøvde seg på litt samme greia med Jostein som kommentator der i år, og det fungerte jo også til en viss grad, men der syns vi da at det ble litt for lite research, det ble litt sånn cirka på meterne og litt sånn. Så derfor så ønsker vi å trekke fram da heller Trondheim sin som det praktfulle eksempelet her da. Så det var veldig bra. Så vi håper jo at de banene som skal arrangere NC og NM i år har lyst til å gjøre akkurat det. De banene vi snakket om litt i går, og det er noe vi ser fram til 2017-sesongen. Skal du nå utenlands eller? Ja, eller liksom, altså vi ratinger våre, de er jo litt sånn undermiddels, så vi vet jo ikke egentlig hva vi, men vi kan jo satse på noen ting. Jeg skal i hvert fall til Spania nå i februar, Carlos Rio, som denne her nordmannen, som er Spanimole. Så da skal jeg ned der på en av de banene han styrer på nede med i Spania. Veldig mange norske som skal ned der, det er kult å se da, så det blir en god måte å starte sesongen på egentlig. Helt uforberedt, som regel, i februar. Så det blir gøy det. Det blir nice det. Jeg har ikke planlagt noe enda, men det kommer vel noe. Det er mange Eurotours å gå på i år, både de som er liksom topp Eurotouren, for de har delt den i to nå. Ja. Det som er de, si de fem pro Eurotours, og så litt mindre. Jeg vet egentlig ikke helt. Jeg tror målet har vært å gjøre de Eurotoursene som har vært, for standarden har vært litt sånn så som så. Egentlig noen ganger de vi har vært på to Eurotours, og standarden der har egentlig vært dårligere enn Norgescupen, sånn på arrangementet. Ja. Banene er ganske gode, men liksom selve arrangementet er kanskje ikke det aller beste. Ja. Nei. Så jeg tipper det er litt det. De har, med at de bare har fem som er Europro, at de skal arrangeres enda bedre. Så er det jo litt det at de som er Pro-tours, altså der er det bare open-klassen. Altså de har valgt å dele det opp der da. Sånn som i World Tour. Ja, så man vet liksom ikke helt, ja egentlig som i World Tour da, i forhold til National Tour og så. Så man vet liksom ikke helt, det er litt vanskelig å se an hvordan feltet kommer til å bli, om det på en måte, altså de her gode europeiske, altså KJ, Seppo og de her, om de kun reiser på Pro Tour, eller om de reiser på de andre også. Vi får se. Så det blir jo spennende å se. Men sånn som for oss så kan det jo faktisk være at begge er en mulighet da. Hvis vi klarer, det kan være vi akkurat klarer å karre oss med på en av de som er pro, og de som ikke er pro, de kommer vi i hvert fall med på. Ja. Så vi får se da. Så det har jo blitt litt strengere kriterier der, og jeg tror de ønsker å spisse det, og så altså Eurotour, at du ikke har det så spredt da, med spillere, så her på en måte spisser du litt til, litt sånn som Norgescupen har gjort i år. Ja, og det er litt den linjen du ser kanskje over hele, både i Europa og i USA, at det skal profiliseres litt da, så det skal gjøres litt. Og det er jo, altså, for min del så synes jeg, eller tanken bak det tror jeg da, at altså, skal man spille de største turneringene i ditt land, eller i, generelt i ditt område, så må du trene. Altså, de kravene er ikke så høye, men altså, hvis du trener, så klarer du å nå dem. Og det tror jeg er mulighet for alle. Det handler om å lage ordentlig idrett, som det kanskje på en måte ikke var for, for ikke tråkke noen på tæren da, men som det kanskje ikke var for 20-30 år siden da. Men så det er veldig, veldig bra. Men, da er det jo også, det sagt, veldig viktig at man fyller på med rekrutteringsturneringer og mindre turneringer som folk som ikke klarer å komme med på de store turneringene kan delta på. For du må ha rekruttering for at det her skal være mulig. Ja. Og det vet vi jo, som i Norge så er ikke det et problem i det hele tatt. Nei. Der blir det satt opp masse turneringer, masse engasjerte folk som vi også håper tar det steg og tar NC-søknaden som vi snakket litt om i går. Og så, ja. Så det er jo bare egentlig det som vi håper skjer, at Norge kan enda ta det store steget, at de får en veldig god spiller igjen, sånn som vi ikke har hatt siden kanskje 2003. 2003? Var det ikke 2003? Jo, stemmer det. Hva er den heter? Han er Møkkes. Ja, han er Møkkes. Det er bra det. Så, men vi,
over til en annen som på en måte en av de bedre spillere vi har i Norge. Ja, apropos, det var 2011 som var han sitt år da. Det var 2011, det ingen tvil om. Og det var 2011. Ja. Det var rett og slett det. Han har begynt å komme seg litt nå igjen, men han har jo altså, nei, vi skal ikke få han til å boykotte dette programmet, men nei, han har boykottet andre program. Han har boykottet andre program, men i forhold til det med å være Shane Storesønn og sånn, men det kan vi jo diskutere senere, hvem som egentlig er det. Men uansett, dagens deltaker i quiz-spalten. Så vi kjører quiz her og nå. Skal vi se, da ringer det. André? Ja, det er André. André! André! Hei, har du spørsmål til oss? Hei! André for Team Innova og Team Guru her. Ja. Quiz. Adventskalender. Fleip eller fakta med gjengekameratene. En av de liker å spune bedre enn den andre. Det har fått høre på flere turneringer nå. Men hvem av de er de? Er det Eivind, eller er det Ola? God jul! Nei, men takk for spørsmålet, André. Det var jo noe som gikk på vår bekostning i det her, ass. Litt av det. Men det som er da, veldig mange har sikkert hørt en spesiell historie da, som vi... Kanskje kan ha fortalt ved et uheld. Ja. Men vi får se. Det er uansett 50% sjanse for å vinne, eller for å treffe riktig. Så det er bare å sende inn, altså. Bare å sende inn. Du, men dagens premie, Ola, det er den disken her. En Flyshop Roadrunner. Roadrunner, 167 gram Champion plastikk. Flipper den ikke nok for deg, eller? Den tror jeg flipper nok den for deg. Den flipper. Håper vi. Det får vi satse på, den skal vi lodde ut. Her har vi jo premier for alle, da. Det er kult. Så, vi glemte det i går, men vi sørger for at gårsdagens premie også blir signert. Ja, det skal bli. Selvfølgelig skal disco bli signert, som har vært i våre hender. Ja. Det er jo bare sånn, det er liksom den eneste gangen vi egentlig kan signere disker da, med god grunn. Så det må vi jo bare... Forløpig. Må vi jo egentlig bare få gjort. Det må vi bare få gjort. Så da er den signert. Så håper vi jo at alle bare stemmer, og så må vi jo bare håpe at alle får en fantastisk fin første juledag med de venner og familie som dere har der ute. Kos deg med maten, og så tenk litt på barna da. Barna. Ja, altså gi de litt kjærlek og... Ja, altså ikke drikk så mye enn det. Ja, ikke sant, den der. Neida.